Halla folkens, navnet er Tommy Boy, og velkommen tilbake til Super Smash Bros. Melee. Vi fortsetter All-Star Mode med de forskjellige karakterene, og i denne videoen skal vi spille med Samus! Og ikke Samus the bitch, Samus er bare bitch når vi spiller mot du, ikke Mehu. Så ja, skal vi se hvilke farger skal vi ta, lilla tenker jeg vi tar. Og det virker som at, ja det kan vi gå over, det virker som at jeg har gått og spilt på very easy på disse, du ser det på fargene der. Og gul er normal, ikke sant? Dere ser ved siden av score der, high score. Gul, og der står det grønn. Og så har jeg tydeligvis spilt, siste gang jeg spilte så tok jeg med 5 karakterer og tok det på very easy. Jeg trodde ikke var det jeg trodde det var på easy jeg skulle ta det da, men ja, da endrer vi på det nå. Da tar vi det på easy. Da har jeg tydeligvis gjort en feil der, for det var, jeg tror ikke jeg trenger å ha det så lett. Jeg bare kjente at fuckings normal ble for hardcore. Det jo som sagt bare ett. Det vel en gang så har du fulgt. Det vel en gang, ja, så har du fulgt. Så det er derfor jeg gikk ned. Men easy tror jeg greit. Very easy ble litt for lett. Det må det ha vært. Da har jeg gjort feil der. Det beklager jeg. Men uansett, nå er det en stund siden jeg har spilt det her også. Så jeg begynte faen med å lure. Jeg måtte sjekke på gamle opptak. For ikke seriøst gikk jeg på very easy. Ja, gjorde tydeligvis det. Nå har det også kommet ut nye karakterer til Super Smash Bros. Ultimate. De har jeg fått skaffet nå, det var noen del C-greier. Jeg får se om jeg har fått tatt opp det etter hvert også. For da kan jeg spille Classic Mode med de. Åh, dæven, der var det bombe, ja. Det burde jeg egentlig regne med nå. For det er nå. Åh, shit, sorry. Åh, nesten. Bitch! Prøver å slå meg med en jævla tennis racket. How dare you? Pass på at jeg har sett telefonen på lydløs, ikke den driver og plinger og herjer i bakgrunnen. Fuckings mot det, fuckings boser. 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 Og nå er jeg i prosessen med Jesus. Dø da, du er rett på kant der. Der ja. Nå er jeg i prosessen med å få redigert og klippet opp en del av det opptaket som jeg har på harddisken min, alt jeg må si. I det jeg tar opp det her nå, så har jeg fått redigert mesteparten av det. I dag når jeg tar opp det her i hvert fall, så har jeg redigert ganske mye. Veldig, veldig mye. Og hvis jeg redigerer lenge, jeg er ikke en som er så veldig, ok, jeg er ikke en som er så veldig glad i å redigere, men det må gjøres. Men nå, de par siste dagene, og i hvert fall i dag, så har jeg redigert veldig mye. Så nå kjenner jeg det skal bli deilig å få tatt opp litt grann. Og muligvis bare gjort noe annet enn å redigere er veldig deilig nå. Det er på tide, kjenner jeg. Jesus. Prøver ikke å bli så hjertelig skadet her nå. Shit. Minst mulig skadet. Hvordan bommer jeg den? Jeg er så rusten over, det er det som er problemet. Skal ikke jeg ha spilt det her. Veldig lenge siden jeg har spilt det. Shit. Pokémon. Snorlax. Nei, det var Goldeen. Ja, var bra at ikke. Var bra at Younglink dabba. Slapp i det der pisset der med Goldeen. Nå har vi ikke mange karakterer her ellers, så jeg burde egentlig prøve å få tatt opp resten. Etter det så blir det muligens noe event-matcher og sånne ting, for det har jeg også tatt opp. Jeg bare må få redigert og se om jeg skal bruke det. Vi får se. Og der traff jeg søstra eller broren. Det var ikke meningen. Eller var jo det, men det var ikke snilt. Minen her, sånn at hvis du har lyst til å steppe på den, så er det bare å gjøre det. Og der. Der kom Articuno, ja. Den, det er en kraftig Pokémon, ja. Og etter vi har tatt opp og sier All-Star Mode, så er det vel for så vidt ikke noe mer å gjøre her. Altså, jeg har lyst til å prøve å få til noen team battles. Jeg tror jeg har nevnt det tidligere, men jeg har fått til noen team battles på de andre Super Smash-spillet, og jeg har lyst til å prøve å få med på det her også. Ruben blant annet, som har vært med på kanalen tidligere, han spilte det spillet her under oppveksten han også. Så håper jeg at han er gira på å gjøre det.
Og det er liten, ja. Ja. Så som sagt, vi får se om han får med han på det. Samme med Mario Kart Double Dash også. Det har vært moro å få til noe co-op-greier på det også. Mange spill å spille. Mange serier som jeg har startet også, som jeg kan fortsette på hvis jeg vil. Jeg bare må i det siste, så de siste gangene jeg har tatt opp nå, så har det blitt veldig mye... Det har blitt veldig mye Miitopia. Det har det blitt overraskende mye av. Og litt en annen type serie som kommer ut etter hvert, og jeg har ikke begynt å laste det opp, men det kan hende jeg har begynt å laste det opp i det jeg tar opp der, men jeg spoiler ikke i tilfelle. Det er, ja, jeg har hatt litt fri i det siste, og det har vært veldig deilig. Så har jeg hatt tid til å redigere og tatt opp og holde på med YouTube generelt. Det har vært veldig deilig å kjenne. Jeg har ikke bare hatt jobb, men noe annet også. Oi. Ja da. Og nå begynner jo, nå er jo snart året slutt. Snart er 2021 over, og vi er plutselig i 2022. Så det blir spennende å se hvordan 2022 kommer til å bli. Og så får vi se om jeg er litt usikker på hvordan jeg skal gjøre det med den. Med videoen også, om jeg skal prøve å laste opp det jeg har nå før 2021 er over, eller om jeg sparer noe av det til... Shit. Eller om jeg sparer noe av det til 2022. Jeg får se. Jeg har i hvert fall lyst til å ha en litt sånn der video som er første videoen av året type video. Da, at jeg sier godt nytt år, liksom sånn. Ikke en sånn spesial, men at det første jeg laster opp at jeg har en sånn liten intro da. Men vi får se. Jeg har tenkt litt på det, men ikke veldig mye da. Shit. Vi ikke blir så veldig skadet her, for vi har en god del kamper igjen, men de dabber jo faen ikke, det er det som er problemet. Shit, jeg er så rusten! Jeg er så jævla rusten! Der dabba to av de i hvert fall. Det måtte krabbe på da. Oh yeah! Jeg er god på å kaste sånne tønner, og det der var en sånn pinata-aktig greie da, pinata-ball eller... Ja. Blitt veldig god til å kaste de tingene, altså. Vi har en sånn trekampers igjen, så jeg tror vi sparer den. Jeg tror ikke vi har... Jeg brukte... Etter jeg tok opp sist, så har jeg brukt opp myntene. Så hvis jeg dabber, så har jeg ikke nok mynter til å ta en continue. Det er litt det som er problemet. Hva faen, jeg er så jævlig rusten. Jeg er ikke så veldig god med Samus heller. Jeg trenger den. Snorlax rett meg. The Fairy. Ha en bra ability da. Yes! Explosion! Det er liksom som sagt et dødsfall, så er du fucked. Det er det som er skummelt. Vi har et hjerte igjen som vi bruker nå. Så har vi en trekampers, eller denne fire... Altså, jeg vet ikke hvordan jeg skal kalle det. Mot tre stykker. Og så har vi... Damn, nå har nesten Pikachu startet med å drepe seg selv. Så har vi Mr. Game & Watch etterpå. Kastet vi Pikachu ut. Det er egentlig det som er strategien her, tror jeg, å kaste de ut. Åh, der ble jeg plutselig dyttet! Ja, det funker også. Da er det bare Mr. Game & Watch igjen. Vi har ikke flere hjerter, så da får vi bare kjøre på. Mr. Game & Watch! Fast ikke vi sprengte av noen jævla bomber her eller et eller annet. Og breakdance. En bra strategi det. Shit, det er sikkert bombi. Åh, det er typisk. Det er så typisk. Oh shit. Oh damn. Bare den ene der igjen nå. Get out of my house! Very nice. Nei, men det var som sagt ikke meningen å liksom ta en sånn der fuckings very easy runde med siste gang jeg spilte med karakterene, men sånn gikk det, tydeligvis. Men easy funker jo greit da. Det blir jo litt intenst på slutten, og så det er nok. Men som sagt, normal, det ble for mye. Og da, som sagt, jeg tror ikke vi har så mye mynter, så hvis jeg hadde dabba, så hadde jeg måttet ta hele skiten på nytta. Rett og slett. Nei, vi skipper her.
da når det kommer til å si ting og unlocke her, jeg vet at det var noe, en bane, Donkey Kong Country bane blant annet, som vi kunne unlocke med å slå en sånn type survival greie. Du skulle overleve i 30 minutter mot noe sånn polygon jævler. Og den har jeg fortsatt ikke klart. 100 polygon jævler eller et eller annet sånt noe. Det får vi se om jeg deltatt klarer. Jeg har ikke så lyst på den banen at jeg har gått gjennom det et par ganger og prøvd, men jeg kommer litt nærme med den første gangen, husker jeg. Men vi får se om jeg deltatt gidder å ta den. Men uansett, her har vi Samus og Captain Falcon som har en liten face-off. Ja, ok. Congratulations! Ok, folkens, det var da All-Star Mode med Samus. Det virker som vi cirka halvveis. I neste video så skal vi i hvert fall ta All-Star Mode med Zelda slash Sheik. Eller Sheik, Sheik. Det er Sheik, ja. Vi tar og avslutter denne videoen her. Tusen takk for at dere så på. Hvis dere gleder dere til å se mer Super Smash Bros. Melee på kanalen, så er det bare å legge en likes på disse videoene. Det hjelper serien veldig mye. Noe som hjelper kanalen veldig mye er hvis dere abonnerer. Og på den måten kan jeg se dere i neste video slash livestream. Tusen takk for at dere så på. Vi pratas.